Velkommen tilbake, Ville. Takk, takk. Godt å være tilbake. Ja, hvordan har ferien vært? Nei, det var fint. Jeg var i Finland to uker nå, julen, og det var fint. Fint og rolig. Ja, hvordan var den første økten vært her nå etter ferien? Nei, det var tøft, som det oftest er. Det var litt. Jeg har ikke rørt ballen siden siste trening. Så det var 6 uker uten ball, så det var litt tøft. Ja, hvordan så gutta ut? Det ser bra ut. Alltid mange ivrige spillere på banen når vi har hatt så lang ferie, så fint. Hvem det som har spist mest julemat? Jeg tror ikke noen som har spist så jævlig, men det var ganske tøffe på det at vi skal ikke spise alt. Fikk beskjed? Ja, i hvert fall jeg fikk beskjed. Det er bra, og Ville, gratulerer med landslagsplass. Husk om vi liker landslaget. Hvor drar dere hen, og hvem skal dere spille mot? Sagt, vi drar til Abu Dhabi nu, neste uke. Vi spiller mot Sverige og Sudan. Altså, det er sånn vinterlandslaget fra skandinaviske liga. Hva betyr det for dere å representere Finland? Det er alltid gøy. Jeg har vært der et par ganger før, så det blir sikkert gøy. Og litt varmere enn her også. Det er litt bål. Big spiller right there. Do it, Dave.